Hei, det er Lysglimt. Jeg er nede på Gran Canaria, hvor jeg har en base, hvor jeg er gjerne om vinteren. Vi har eventer her, og vi treffes, og i år så har jeg jobbet veldig mye med indre prosess. Gått tungt innover. Jobbet med spørsmål som hvorfor gjør vi dette her? Hva skal til? Hva må skje? Hva er prosessene? Hva er de langsiktige tingene som må skje? Og det har skjedd fantastiske ting, altså helt fantastiske ting. Jeg har gått i fjellene, jeg har vært mye med sjøen, jeg har truffet folk og gjort ting og fått innsikter. Helt magisk, fantastisk. Mer om det senere. Men en av de aller viktigste innsiktene jeg har fått er at det er en selvfølge, det er selvfølgelig er det en selvfølge, det er at vi må backe opp hverandre, vi må hjelpe hverandre. Dette er ikke noe som et menneske får til alene. Det er noe som er en forandring i hele tidsånden, i hvordan verden fungerer nå, hvordan vi tenker, hvordan vi agerer, hva vi setter pris på. Og vi er fanget nå i en materialisme og en pengeøkonomi, sentralbanken, staten. Det er et helt sykt samfunn, helt fullstendig sykt, som må snus helt fundamentalt. Og vi må gå til bunns i hvilke krefter, hvilke destruktive krefter det er som ødelegger. Knuse de, få snudd de, få ting på en helt annet spor, på skinner. Bare begynne med noen ting, altså. Vi må få stopp på disse abortene. Vi må få stopp på krigene i Midtøsten for Israel. Vi må få stopp på den muslimske innvandringen, invasjonen til Europa. Vi må få stopp på migrasjonen fra Afrika til Europa, som er syntetisk, som er konstruert, som er villet, som er satt opp. Og alt dette her er avhengig av tanker, tankemønster, idémønster, hvem vi er, hva vi identifiserer oss som, hvem det er vi lar styre, hvem det er vi lar subvertere og ødelegge. Så det er ekstremt krevende, og vi må hjelpe hverandre. Vi må hjelpe hverandre frem. Det er bare, det ser jeg bare mer og mer. Og det jeg innser også er at det er mange roller som må spilles for å klare å snu dette her. Det er ikke ett menneske, eller ett parti, eller én bok, eller én tanke. Eller det er en vekselvirkning mellom mange mennesker som drar i en ny og bedre, en riktig retning. Som hjelper hverandre frem, som henter styrke fra hverandre, på hverandre. Og det å være en katalysator i en sånn vekselvirkning og gi energi og gi styrke, det er den rollen som alle som, det er fantastiske mennesker som er i denne, hva jeg skal kalle, bevegelsen i veldig overført betydning, motstandsbevegelsen med liten m. Ja, gjerne motstandsbevegelsen med stor m også, men motstandsbevegelsen med stor m er bare ett ledd av mange, mange, mange ledd i en større motstandsbevegelse med liten m. Og det er det å jobbe frem denne motstandsbevegelsen og backe hverandre opp. Og det er også sånn at ingen sitter på sannheten alene. Og man kommer nærmere sannheten gjennom å snakke med hverandre, gjennom å agere med hverandre, gjennom å komme frem til én topp i fjellet, så ser du lenger, du ser neste toppen. Og det gjør at de som har feil tanker, de som tar feil blant motstandsbevegelsen, dra dem med. For når de kommer høyere, så ser de også nye topper, og de ser sine egne feil. Så det er virkelig en av de tingene jeg skal jobbe enda mer med. Se hva jeg kan gi, hva jeg kan gjøre for andre. Men så har vi da demoniske krefter, ødeleggende krefter, som driver splitt og hersk mot oss. Og det er sånn de styrer oss, splitt og hersk. Sørge for at folk på den nasjonale, den folkelige,
folkets side, vi som folk, Norge, det norske folk, som vi er, at vi som jobber for det ikke kan snakke med hverandre. Å nei, du er sånn, og så har de disse kodeordene. Nei, du er rasist, og nei, du sier noe gærent om jødene, nei, du sier noe gærent om islam, nei, du sier noe gærent om kvinnene, nei, du, miljø. Og det må vi gå i oss selv og være større enn. Hvis du sier det, at nei, jeg kan ikke snakke med den og den på grunn av sånn og sånn, så må du gå i deg selv, for antagelig så er det en tanke som er plantet i hodet ditt av de onde kreftene som driver splitt og hersk. Og det er den enkeltes store oppgave. Den enkelte, hver og en enkelt, jeg, deg og alle vi som jobber for en nasjonal oppvåkning, en oppvåkning som, hvor vi snur ryggen til materialismen, pengesystemet, den sinnssyke tidsånden, da må du stå jevnt med andre som også gjør det. Derfor tar ikke jeg avstand til nærmest noen. Jeg tar fremdeles avstand til de som er eksplisitt kallet for vold. Men hva vet jeg? Kanskje det må til. Men det er noe så. Du må jobbe med deg selv og prøve å se hvordan du blir manipulert i et splitt og hersk spill og heve deg over det. For eksempel motstandsbevegelsen med stor M, som jeg nevnte her tidligere. Flotte folk, fantastiske folk, familiefedre, driver bra nettsteder, og jeg kjenner ikke mange av dem, men jeg har truffet dem ved anledninger. Men de skal man da liksom ta avstand fra, merker jeg. Nei, de skriver bra artikler, de produserer bra podcasts, de jeg har truffet har vært hyggelige folk. Og det betyr også at de, altså jeg har jo da dratt i gang og leder et politisk parti, Alliansen. Men jeg tar ikke avstand til de andre politiske partiene som på en måte er i opposisjon til systemet sånn som det er. Nei, snarere så ser jeg det at jeg må hjelpe de. Det jeg kan. For det er ikke sånn ennå at et parti eller en gruppering eller en ideologi skiller seg ut som den store løsningen. Det er for tidlig, rett og slett. Det er for tidlig, og det har store menn skrevet. Mye klokere enn meg. At man vil etter hvert se hvem det er som er den ledende, førende karakteren. Og det kan vi ikke si enda. I hvert fall ikke i Norge, ikke i Europa. Det vil komme menn, det vil komme en mann som vil skille seg ut. Det har vi enda ikke sett hvem det er. Kanskje er vedkommende med oss nå, kanskje er vedkommende enda ikke født. Kanskje kjemper vi for en mann som skal komme, som enda ikke er her. Men uansett så er det vi trenger nå, å lage et grunnlag og hjelpe hverandre frem til den mannen oppstår. I Norge er det åpenbart at den mannen enda ikke har kommet. Ingen av de vi ser i dag har den potensialiteten i seg. Selv ikke, hva skal jeg si, mitt forbilde Anders Lange og da egentlig Carl I. Hagen, som kuppet Langes livsverk og gjorde det til sitt livsverk, men som da gjorde det på en annen måte. Og de har jo da kommet helt til regjering og nå ut igjen. Selv der er det ikke potensialitet av det kalibret som vi snakker om. Og den dagen det kommer en sånn mann, så finnes det onde krefter som jobber for å ta slike menn av dage, og dreper slike menn før de får gjennomført sin livsoppgave. Det handler om for å bli en sånn mann, og være en sånn mann, det er ikke noe du bare kan bestemme deg for. Du må dels ha det i deg, og så må du jobbe for deg, og så må du beslutte deg for en mange ting. Men du må også ha en spirituell oppvåkning. Det må skje noe spirituelt som du egentlig ikke kontrollerer selv. Det er en av mine innsikter. Den spirituelle utviklingen, den
den skjer gjennom at du møter en mester, eller at du går gjennom en prosess som gjør at du får den spirituelle oppvåkningen. For min egen del så ser jeg det, at jeg har, det jeg har gjort er bra, det skal vi fortsette med, kjempebra, og jeg har gjort til å vekke mange, jeg har gitt mye energi til mange, og det fortsetter vi med, det skal vi gjøre. Og min rolle er også viktig. Jeg er en inspirasjon for mange, det vet jeg. Et forbilde, det får jeg meldinger om. Men jeg må jobbe med min indre prosess. Jeg har fremdeles noe for mye ego i det. Det som nok må til er en total fravikelse av ego og gå helt fullstendig opp i en spirituell rolle for land og folk. Å nedkjempe ondskapen. Der er ikke jeg ennå. Jeg har fremdeles drømmer om å ha hytte, og jeg har fremdeles materialistiske ønsker for min egen del. Det må antagelig oppgis for å gå inn i en sånn rolle. Det er en innsikt. Kanskje det skal skje. Kanskje de prosessene jeg er i gang med vil lede dit. Det er alt for tidlig å se. Og på samme måte som da jeg, mange jobber og mange partier, mange grupperinger, ingen har alle svarene, det gjelder også meg. Men vi må hjelpe hverandre slik at dersom og når og den gangen det kommer noe som virkelig har den potensialiteten, så vil vi se det. Det vil skille seg ut. Vi vil høre det. Vi vil høre det på språket, på samtalen. Vi vil se at det er riktig mann, riktig organisasjon, riktig tanke, bok til rett tid. Og det er det vi jobber med nå. Det er det vi må jobbe med nå. Legge grunnlaget for det. Og hjelpe hverandre med det. Og se at det er mange roller som skal spilles. Alle kan ikke være kjempe helt i fronten. Noen må lage brødet. Noen må klippe gresset på de hellige stedene våre og male veggen. Så det er mange roller som skal fylles. Ikke bare i selve denne frontlinjen av krigen som jeg nå snakker om, men det er mange, mange roller som skal spilles. Og det er hjelpe hverandre i disse rollene. Og da blir tanken en annen. Spesielt i dette politiske spillet, hvor man fort vekk havner på å nedsnakke andre, fordi man har ego i sitt eget ego, i sitt eget prosjekt. Men man må tenke annerledes. Man må tenke, er det en spiller som vi trenger i en totalitet? Er det en rolle vi trenger? Den mannen, det partiet, den strukturen, den hendelsen. Og når man tenker slik på det, så innser man at vi trenger veldig mye å støtte opp om det som skjer. Og så må vi ha troen på at når riktig mann, riktig parti, riktig bevegelse kommer, så vil vi se det. Og da skal vi legge andre ting til side for å støtte opp om det og vedkommende. Men da må det først være tydelig. Det er, når vet vi det? Det tror jeg er litt sånn som de sier om det å gifte seg. At når vet du når du skal gifte deg? Du vet det, for du er ikke i tvil, sier de. Og det er litt av det samme. Den dagen du ser mannen, den dagen du ser partiet, bevegelsen, så vet du det bare. Det er en enorm oppgave vi har overfor oss, fremfor oss. Å knuse ondskapen, å reise det gode. Og alle spiller en rolle i sin tid, i sin posisjon, i sin kontekst. Og alle må vi gjøre alt hva vi kan i vår egen rolle, i vår egen kontekst.
gjøre oppoffringer. Det ekstremt viktig. Gjøre et offer, noe som gjør litt vondt. Droppe å kjøpe den tingen du ønsker. Kjøpe brukt eller få det eller avstå det. Og gi heller til de mediene og de organisasjonene som jobber for sannheten og godheten. Sånn at du også uansett hva du har for rolle, så kan du bidra til kampen også i frontlinjen. Bli med i frontlinjen, bli med i organisasjonen, eller støtt de som gjør det. Skjermen av. Jeg tror videoen står og går ennå. Det fantastisk det jeg ser folk gjør nå. Det en oppvåkning på gang. Vi føler det alle sammen. Alle som i denne bevegelsen føler at det noe som skjer nå. Det en oppvåkning, det en energi, det noe som skjer. Akkurat helt hva det og hvordan det skal spilles ut, det vet vi ikke ennå. Det tidlig i 2020. Kampen kommer til å vare hele livet vårt. Denne kampen uendelig. Det også ekstremt viktig å innse. Som en hilsen her fra Gran Canaria. Mitt opphold her denne vinteren vel snart nå nærmer seg slutten. Jeg håper jeg treffer så mange som mulig av dere i løpet av 2020-2021. Gjør det du kan. Vær modig. Få mot. Jobb ekstra, ekstra innsats. Det prosjektet du har, du ønsker å gjennomføre, gjør det. Denne kampen avhengig av at veldig mange gjør veldig mye. Snakk med venner, snakk med bekjente. Del materialet. Med hilsen fra Gran Canaria. Norge først.